Blå, beige blå. Da skal jeg prøve forsøk på å trekke de vinnerne, eller to vinnerne. Og det var syv stykker som meldte seg på. Litt lite, men jeg orker ikke å holde lenger. Det har vært nå i ja, 2 uker. Sto det på bloggen. Så jeg har gjort sånn. Jeg har tatt og skrevet på lapper på de som er med. Men ja. Da tror jeg at vi bare begynner. Nå blander jeg godt. Og så ja. Som dere hører, så er jeg litt tett. Jeg begynner å bli sjuk. Og det er sånn typisk meg å bli sjuk når det er jul. Så skal jeg snu rundt. Spent nå. Det tror jeg. Da vinner han. Det ble O. Og gratulerer til dere. Dere skal kjempe om hvem som skal vinne. Premien vet jeg ikke ennå, men det finner jeg fort ut. Og jeg denne bloggen av de her to nå, det avslutta på julaften klokka 00:00, altså overgangen fra onsdag natt til fredag. Ja, det var da de her. Sånn. Okay. Og så må du bare stampe dem. Eller den som du syns har fin blogg og sånn her, og ja. Bye bye. Bye.